er i Amsterdam for å filme inn dansescenene til Battle-filmen. Det blir dritfett. Jeg husker veldig godt første gang jeg gikk inn i en battle. Det var liksom... Men for meg så føles det nesten som første gang hver gang jeg går inn i en battle. Eller sånn, går inn på et sånt event. Det er liksom ikke noe alkohol, det er ikke noe... Det er ikke noe rus, det er bare pure livsglede, det er dans, det er people, altså det er folk, det er liksom... It's beautiful. Beautiful.